Alright, så hei så folkens, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn er Norvin, og i dag så er det lørdag. Vi er tilbake med Among the Sleep. Så jeg er så spent på hva som kommer til å skje videre her i serien. Så jeg bare starter med en eneste gang. Jeg gjør det, jeg er bare så spent. Jo, der har vi Teddy. Vi starter fra da vi sluttet siste episode. Vi gjør det. Skal vi se her nå. Vi starter jo fra lekehuset her. Hva gjør vi her? Hva gjør det her? Vi gjør det, vet du. Skal vi se her nå. Nå skrunner lyden litt annet, for det er på insane høyt. Herregud. Ok, skal vi se. Hvordan kommer vi oss inn her nå? Må vi kanskje klatre den der, kanskje? Skal det kanskje gå opp med bare? Er døra låst? Nei, ok. Vi må kanskje opp inn her. Kanskje jeg kan låse den opp fra den andre siden, om du hjelper meg opp? Eller om vi hjelper han andre, han teddybjørn her opp. Har du... Vi må kanskje ha et kallenavn til han teddybjørn vår. Har dere noen forslag? Har dere noen forslag til kallenavnet til teddybjørnen vår? Si på dette stedet. Ja, kjem inn, kompis. Oi. Oi, oi. Skal ikke jeg lukke en døra, jeg. Hvis du ikke kan høre det, så er det moren som holder på å synge på dere lille... på dere her barnesangen. Dere her... Oh, ja, buff. Da, na. Ok, skal vi se. Ja, det må sikkert gå til å åpne den. Ok, skal du inn her da, eller? Du skal inn her? Oi. Ok. Men hva om vi putter den her inn da, med amulaten? Ja, jeg satt og tenkte på, skal vi se. Skal den her inn? Åja, der vet du, der kom den. Der står det for at du har trykt tab for å vise hele pakka. Ok, den er grei. Skal vi se, da må vi sikkert lukke den her sånn. Der. Og så tar vi oss og snurrer rundt på den her. Sånn her, vet du. Oi. Her skjer. Der kommer vi, vet du. Og vi skal ha... Vi må ha tre andre nøkler, da. Hvorfor åter den seg ikke? Ok. Vi må finne ut hvordan vi kan lukke den opp. Det må vi, vet du. Må vi kanskje ha noen andre nøkler, da. Vi må kanskje ha noen andre nøkler, vet du, Teddy. Nei, vent litt. Du, vent litt. Kom her. Se her. Her er nøkkel. Her, ja. Hva fant du der? Det ser ut som en veldig liten åpning. Ja, det er en veldig liten åpning. Ja, prøv å se på... Prøv da. Det er en knapp. Ja, det er en knapp. Jeg bare tar oss og rydder seg her, da. Sånn var det. Oh, damn, damn. Det virker sånn når du rydder. Var ikke det sånn at minnes her på det hele, ja? Det kan godt hende, vet du, Det ser ut som vi trenger tre til. Ja, det ser ut som. Hvis du bare klatrer opp på ryggen... Vil du ta oss hen? Ja, det gjør Lufas jeg veldig mye på. Derfor sviler jeg her. Så skremmer det meg litt. Nei, jeg må ikke skremme deg. Ikke vær til. Ok. Jeg skal gjøre alt jeg kan for å holde deg trygg. Det er bra. Ok. Hjelp meg opp når du er klar. Det er... Loading! Ok, vet du, jeg er på et nytt kapittel, eller nytt kapittel, jo det er vel nytt kapittel nå, vet jeg. Ok, vi hopper ned her, herlig. Og da har vi kommet i en slags sånn undergrunnsmine. Undergrunnsgruve, heter vel. Ok. Dette ser ikke så alt for ille ut. Neida, det er ikke ille det her, vet du. Finn et minne. Ja, er det nøkkel du forbinder med minne? Kanskje det er det? Jeg ser i hvert fall disse. Dette er en svær ugle. Stor ugle også. Skal vi se her nå. Oi, hva er det her for noe? Ja, det spiller så veldig mye rolle. Der er en sånn ugle her. Der er en sånn ugle til, jo. Skal vi se. Vi kan ta det opp. Åja, da går den her rundt, ja. Ok, vi må følge etter den her, kanskje, og så må vi over. Vi skal ikke rundt. Vent litt da. Nei, vi skal ikke rundt, og... Vi skal ikke rundt flere ganger. Vi skal bare få lov til å gå rundt. Ok, så vi skal i hvert fall fortsette. Oi. Åh, der borte. Det ser ut som det er et minne over den broen. Ja, det gjør det. Jeg hører i hvert fall veldig mange barn som hjelper å rope og sånn. Oi. Her kan jeg ikke komme meg forbi. Her må jeg ikke forbi, vet du. Oi, hva er det der for noe egentlig?
Ja, de ned her, ja. Den som sklir, ikke sant? Jo, den sklir jeg. Woohoo! Der, vet du. Svært lekertårn. Lekertårn. Finnes det noen måte vi kan komme oss opp i tårnet? Ja, det må det jo være, Gud. Sånn. Ok, den går ned. Ja, det er skjønt. Det er skjønt. Det var det jeg skjønte, så hvis jeg satt dem der. Ok, vi trenger noen til ute da. Og, jo, vi trenger noen til. Vi trenger noen sånne ugler her til, gjør vi. Det er her ikke nok. Vi trenger fyrsugler. Ok, da er det egentlig bare å gå på leting etter noe som kan sette seg ned der, rett og slett. Nå, herregud, det er jo en... Det er jo en lekepakke til det, ikke da? Oi, hva er det for noe? Er det en doen, eller? Hola, ¿qué tal? ¿Qué pasa, amigos? Ta med den her, da. Sånn. Nei, da du! De lukket igjen døra og sånn her, vet du. Nå flytt... Nei, ok, det var bare stikket med tastaturet. Ok, nå høres det som jeg... Oh, shit! Du sa noen en spade? Det... Kom noen med en spade? Ja, jeg skjønner at du må... Men det kom noe med en spade. Vi har bare en, så ikke nok. Men det kom noe med en spade. Hvor er det å ha den da? Jeg tror vi følger etter det her, ja. Jeg tror vi bare følger etter det her. Lyden kom dit ifra. Jeg tror vi går litt etterpå. Jeg tror jeg skal bare se meg litt rundt her. Jeg skal se om kanskje jeg finner meg noen flere ugler. Her er en bru i alle fall. Vi må flytte vekk kassa der, må vi gjøre. Vi må flytte den kassaen. Sånn. Og så må vi under, og så må vi bare fortsette. Dette er en labyrint. Jeg hater labyrinter. Labyrinter er asylet. Eller kanskje ikke en annen labyrint. Det går ned et hull i alle fall. Åh! Ok, der blokker jeg dem, ja. Ok. Ok. Lukker jeg dem, det går fint. Oi! Se på hele tenningen her, da! Ja, håper virkelig mammaen min har det bra, da. Skal vi se her nå. Oi! Der er det en ugle... Ok, så er det på... Nei, vet du, hvis jeg går på topp... Nei, hvis jeg går dit nå! Så er det datt ned, ikke det ikke, den er datt ned. Ok, bare følg med nå, så er det datt ned. Det kommer til å datt ned. Følg med. Åh! Åh, nesten, da. Han hadde kommet til datt ned. Jeg lover, han hadde kommet til datt ned. Hvis jeg hadde gjort noe mer. Men hva skjer med... Her? Jeg skjønner ikke det her. Figurer eller pakka? Åh, ok. Ok, så nå er vi her. Den førte oss til... Nei, ok, det var her den førte oss til. Jeg vet ikke hvor den førte oss til. Jeg vet ikke hvor den førte oss til. For her er jo dere disse, ikke sant? Ok, så den førte oss dit da. Ok, nå har vi to til. Hvor mange trenger vi? Vi tenkte fire ut i dag. Ok, så vi i alle fall, noe som har skjedd da, så er det der er blomsteren der vi skal. Og så er det litt av det vi har vært da, for nå har vi vært inn der. Vi skal også der, men jeg tror vi skal ta oss en tur bort til en disse her som sitter fast. Ja, jeg liker dine tankene her også. Jeg liker ikke at det er sånn her. For nå hører jeg den i buskene her også. Ja, nå skjønte det å skje noe. En stor sten. Der kommer ikke meg opp dessverre, og her inne er det en... Ok, så vi må sikkert få den her, på en eller annen måte. Kan vi klatre opp her, tror du? Hvis vi ikke kan klatre opp der, så vet jeg ikke hvordan vi skal gjøre det her, da. Åh... Ok, vi kan gjøre sånn her, da. Ok. Og så kan vi sikkert da... Boom! Ah, nesten. Ok, en gang til, en gang til, en gang til. Åh, wow! Nei, kom igjen, da. Kom igjen, sånn, der, og så, kapom. Traff han ikke? Nei, kom igjen da. Jeg har ikke tid til å stå og gjøre sånn her med dekk, hallo. Jeg skal finne mora mi, jeg. Der da, ok, jeg klarte det i alle fall. Jeg klarte det til slutt. Da åpner den her, så tar vi ut, og sånn. Sånn, og så tar vi ut ugla våre, så det er tre stykker. Da mangler vi, hva, en eller to til.
Nei. Det var, jeg så det. Det var noe. Det var noe som rørte seg der. Jeg så det. Jeg tror det er noe stort altså som holder på å herje her. Jeg tror det. Åh, herregud. Så vi ser vi kan gå opp her, kan vi få styrka, ikke? Sånn, og så kan vi gå opp her. Kan vi ikke det, nei? Jo, det må vi kan. Nei, det må vi ikke, kanskje. Ikke, ikke. Vi kan sikkert ikke klatre opp her, eller? Det kan vi gjøre, ok. Da kan vi klatre opp her også, så kan vi sikkert... Ok. Det er sikkert bare fartens skyld, det. Det er bare fartens skyld, ok. Det er ikke meningen. Vi skal i alle fall veien her, vi. Vi skal veien her. Vi skal skumle veien her, den i skogen, eller hva den her er. Åh, hva er det her for noe? Hva er det her for noe? Må jeg stå på noe? What? Ok, jeg følger veien her. Men jeg må kanskje gå rundt da. Ja. Jeg må tydeligvis gå veien rundt. Alright. Så hvis jeg tar den her, så starter den. Det gjør noe, det gjør den. Ærlig. Wow, kapow. Jeg vet du, herlig. Noen som skriker da, hallo? Nei. Nei. Slutt å skrik. Slutt å skrik, du har ikke tid til å skrike nå. Å, herregud. Åh, herregud. Dette går ikke bra. Jeg har en følelse på at dette ikke går bra. Men uansett, skal vi se her nå. Hvor mange ugler har vi nå, egentlig? Vi har 3, 2, 4. Ok, vi har nok ugler har vi. Sånn, der. Uglefest. Olé, ass. Sånn, kom igjen da, kom igjen da, kom igjen. Sånn, der da. Og så kan vi... Nei, og så datteren min. Hvordan datteren min er da? Du må lære deg å gå, altså. Kom igjen da. Sånn. Så ser jeg da. Ikke gjør noe dumt. Bare hopp rett opp her da. Herlig. That's what my baby's for, ok? Så må vi inn i treet. Vi må... Herregud, det er jo... Det er jo tus det her. Det er jo tus. Og under her, og så må vi opp her nå. Det må vi, vet du. Men nå, vet du, nå kan vi gå over til, nå kan vi gå over her, vet du. Det er bra. Det er bra. Det er bra. Det er spennende. Det er veldig spennende. Åh. Jeg har, nei. Jeg hadde, vet du, åpnet vi den der i sted. Tydeligvis ikke, for her er masse ugler og sånn. Oi, en spade. Skal vi grave litt her, eller? Nei, det kan vi ikke. Vi skal i alle fall gå over brua her. Ok. Vi har jo nå gjør vi det. Da går vi over brua. Se et minne, tydeligvis. En borg. Nå slag. Her skal tydeligvis være, her skal kanskje være nøkkel. Ser det ut som. Dette er en nøkkel, vet du. Så nå ble jeg sort-hvit eller pakket her. Vil du høre den en gang til? Ok, en gang til. Men det blir den aller siste. Ok. Forstår ikke hva jeg skal gjøre en gang til, men ok. Da tar vi den, og så forsvinner du. Yes. Endelig. Vi må begynne å nærme oss. Oh. Litt artig også. Litt artig også, det var det. Det var litt artig også. Ok, men nå kommer vi her, vet du. Nå kommer vi hit. Ok. Så da er jeg for meg. Nå begynner vi å synge igjen. På det der. Ja. Ok, skal vi se, hvor fører det her oss til? Det fører oss tilbake til... Kom oss tilbake! Ja, det gjør vi til det. Halla, kom da.
Kom da. Skal vi se her da. Nå er jeg litt spent på egentlig om døra er åpen eller ikke. Vi må finne en vei ut av dette, og komme oss i sikkerhet. Ja, det må vi gjøre, men vi må finne dere nøklene, vet du, Teddy. Vi må finne dere nøklene. Det må vi. Kom da. Kom da, kompis. Sånn. Men døra er nå åpen i hvert fall. Døra er nå åpen. Og vi har en spilldåse som et minne. Ok. Åh, moren din? Ja, der kom den. Der ja. Hun er så bekymret for deg. Ja, det tror jeg. Nei, ikke åpne. Nei, redd ikke. Du og jeg, vi skal finne ut av dette sammen. Det skal vi gjøre. Jeg vet at vi kan klare det. Det er bra innstilling til det. Det er bra innstilling. Du vet hva du må gjøre. Det skal jeg gjøre. Uansett, jeg skal ta og... Vi skal i alle fall ta og gjøre... vi skal gjøre det som Teddy sier. Du og jeg, vi skal klare å finne ut det her. Så da må jeg sette ut sin nettopp for å se på episodeen her. Ta og så klikke an en tommel opp hvis du likte den. Ta og så kommenter. Ta og så abonner. Og så får du ha en riktig... Så beklager jeg deg der. God dag videre. Så snakkes vi i morgen med en ny video. Ok? Ha det bra.